Du er inne på et gammelt herskapshus. Du snur deg! Du snur den andre veien! Og så er det noen som sier... Bø! Bø. Ja, det spiller her. Bø. Spøkelse. Folk i korridoren her. Ja, du er spøkelse. Du er ikke så glad i folk. De driver og tramper ned og ødelegger de fine støvene her på gulvet ditt. Og du liker fred og ro. Så, hvordan skal du skremme dem vekk? Og... Du er selvfølgelig ikke alene som spøkelse. Det er flere spøkelser i samme område. Hvem kan skremme vekk flest folk, og gjøre det på forskjellige måter? Det er på en måte temaet i spillet her. Hvis du er kjent med Ricochet Robots, så vil du fort, veldig fort, skjønne konseptet her. Du kan nesten gjette det med en gang du ser neste bilde nå, eller etter introen, hva dette dreier seg om. Og ja, det er akkurat som Ricochet Robots. Du har ikke lov til å røre brikene før du ser en løsning. Men, nå hopper jeg litt til mekanikken en gang. Se etter pausen. Hello! Du ser det er en ramme rundt her som er på en måte bare skelettet. Så tar du og leser brikene her, stokker de. Og så skal du dele ut tilfeldig rundt inni shotet ditt da. Det som er viktig er at de har samme orientering. Så det du gjør det er å se på tallet oppe til venstre i brikken. Og så har du det i samme retning som det hvite tårnet. Det er viktig for at du skal få sånne korridorer som går jevnt over i slottet ditt. Så det er derfor de har orienteringer. Målet med spillene er jo å skremme turister. Så her har vi den bunken med turister som er avhengig av antall spillere. Men de er sortert fra 1 og så stiger en rekkefølge under. Før vi begynner å spille så skal vi velge et tall fra 1 til 4. Og det tallet beholder vi resten av spillet. Det er fordi at under her så er det et tall som skal bestemme hvor brikken havner. La oss si 2. Snur brikken. Her er bildet et grønt skjold og et blå portrett på nummer 2. Grønt skjold, blå portrett, der. Mål nå, det er for spøkelse. Bort dit, og bruke én farge. Sånn, nå har du en fin oversikt. Spøkelse skaper herfra, dit. Disse her er sånne snarveier, så hvis du går inn med spøkelse der, så kan det dukke opp der og motsatt. Disse er en fargeendring, de tar jeg straks. Ok, jeg må velge én farge, og den fargen må holde meg til. Den fargen tillater meg å gå gjennom vegger. Så jeg velger hvit. Da kan jeg gå gjennom her, for det er hvit. Hvit, så kan jeg gå gjennom der, hvit. Men da kommer jeg ikke noe videre derfra, for det er ingen hvit andre sted, så jeg må ut igjen, sånn. Så hvit kan jeg gå rundt her, inn dit, der. Nå kan jeg bytte farge, faktisk. Jeg kan bytte farge til en annen farge, men da må jeg holde til den fargen også. Så jeg kan velge til blå, for eksempel. Blå inn der, inn der, inn der. Men, plutselig tilbake hit igjen. Ja, kanskje det hjelper. Men, det er ikke lov til å røre brikkene. Jeg må bruke øynene mine, og så må jeg prøve å spore et tegn bort til den brikken der. Bare ved hjelp av synet mitt. Så det er lov til å gå gjennom sånne vegger her. Den her er jeg faktisk litt usikker på. Jeg tror du kan gå gjennom der også, faktisk. Fordi du går på tvers av en slirsteik. De fargene du kan bruke ligger her. Hvis du klarer det, så må du ta den fargen du brukte. Og legger foran deg, og du får aldri lov til å bruke den hvite igjen så lenge du har denne foran deg. Så da er det plutselig litt redusert på egenskapene der. Men det handler om å få 3 sånne, eller fange antall turister avhengig av antall spillere. Jeg tror det er 5 vanligvis. Så, klarer du å se en løsning for å komme herfra til dit ved hjelp av én farge bare. Jeg ser en, jeg sier rød. Da stopper tida, jeg sier rød. Ok, da må vi vise at jeg klarer rød. Så her har vi da en vei ut, rød. Så følger jeg korridoren hit, og inn der. Jeg bruker fallemmen, eller snarveien, dit. Og så går vi ut her, og inn dit. Sånn. Da klarte jeg den. Så jeg tar og samler brikken. Og så tar jeg også den røde brikken her. Nå kan jeg ikke bruke rød farge igjen. Sånn, og så er det neste. Husk, tallet var 2. Så da snur vi her, her på 2. Grønt skjold igjen, men grønt portrett. Der! Nå skal vi dit. Så, første gang. Første måte å klare det, bare sier stopp, eller bø. Skal si bø. Og så prøver du å løse det. Så jeg kan ikke bruke rød, så det kan alle andre spillere gjøre. Hvis du klarer det på rød, så stjeler du den brikken fra meg. Og da er jeg plutselig fri til å bruke rød senere. Jep, nå kan du reglene til BOO! Det er et kjekt spill. Jeg digger Ricochet Robots og sånt nå. Problemet mitt med Ricochet Robots, det er å spille mot de som kan Ricochet Robots. For der har du 4 brikker, eller brett, som du kan lære veldig lett. Og så ser du basert på hvordan de ligger, så kan du, ok, jeg kan på en måte mønstre på dette her, så hvis den ligger der, så må jeg se etter noe sånt, ja der, ja, ok, ja, 2 steg. Altså, nytter ikke. Det er ikke så gøy å spille imot de som er erfarne. Du vil jo få det samme her også etter hvert da. Altså, du vil bli flink til å se mønstrene, og flink til å også se
hvor de forskjellige rommene ligger hen. Men jeg føler litt mer tricky her, for det er litt mer sånn rotete system. I Ricochet Robots er alt firkant. Her er det litt kurver og sånn. Så det er samme opplevelse for dette her som Ricochet Robots. Og jeg liker at du har disse begrensningene her, for det har du ikke i Ricochet Robots. Så hvis du er veldig flink, sier du tar de to med en gang, så kan du ikke bruke de igjen. Så du må liksom bruke de fire andre fargene som kanskje ikke har en løsning. Det kan godt være også. Så jeg liker Boo. Det er et veldig kjekt spill. Det er så utrolig lett å lære også. Og det skaper litt en hjernebry også. Så setter de samme kategori som Ricochet Robots. Jeg kommer til å beholde begge to. Jeg kommer mest sannsynlig til å beholde dette litt lenger. Fordi det er litt mindre eske også. Men jeg synes temaet her er litt søtere. Og Ricochet Robots ser ikke så veldig fint ut heller. Det er veldig sterilt. Men begge er solide gode spill, og dette her har et søtt tema, som sagt. Og du kan også endre posisjonen på disse her, du kan ha flere av disse fargebyttingene, og du kan fjerne alle helt. Så det er mange løsninger på hvert scenario. Og at du har forskjellige tall baksiden her, viser at du kan også ha forskjellige posisjoner, og det er også avhengig av, ikke avhengig av, men det er også forskjellige mønster basert på hvordan du legger disse brikkene her. Så, Boo! Absolutt tommel opp for meg. Det er et kjekt spill. Det skaper nok hjernebry til at det er interessant. Og det er alltid gøy å se nye løsninger. Og så slipper du å telle trekkene dine. Det er bare å si rød og vise at du kan gjøre det. Og så er det i mål. Så, det var Boo fra Christophe Contier og BlackRock Games. Så, hvis du er nysgjerrig på et annet Ricochet Robots-spill som er litt annerledes, men allikevel likt, så har du det her. Ok, tusen takk for at du så på denne episoden av Brettspill med Takras. Og som vanlig så kan du sjekke min Patreon-konto på patreon.com/takras for å hjelpe meg finansielt og støtte, eller bestemme hvilke spill jeg skal anmelde i fremtiden. Så jeg setter stor pris på støtte for derfra, og jeg setter ekstra stor pris på kommentarer. Hvis du har kommentarer til meg, gjerne kommer de enten under YouTube-videoen eller på Patreon eller direkte. Så tusen takk for det. Ok, snakkes!